Akkurat nå rammes funksjonshemmede barn på Madagaskar knallhardt. Norske budsjettkutt rammer de mest utsatte i et av verdens fattigste land. 632 barn, de fleste døve eller blinde, har fått gå på vanlig skole og blitt inkludert i samfunnet. Dette er et inkluderingsprosjekt drevet av den gassisk-lutherske kirka i samarbeid med myndighetene og med støtte fra norsk bistand. Nå står denne muligheten i fare for å forsvinne. Den norske ambassadeseksjonen i Antananarivo legges ned på grunn av krigen i Ukraina. Dermed bortfaller også støtten som tidligere ble gitt til disse skolene. Norge sparer. De mest utsatte barna betaler. Ditt varme hjerte kan sørge for at denne uretten ikke skjer. Vil du gi barna muligheten til å fortsette på skolen? Vips til 53 88 32. Tusen takk for din viktige gave.